Du hadde en, du ville ha en sluttkommentar. Hva er oppsummering av løpet ditt? Personlig er jo fornøyd med tiden. Ja. Men du syns det gikk tungt allikevel, men tiden viser at det gikk bedre. Det blir mentalt tungt når du springer mot folk som er så gode. Ja, du Johannes, er du fornøyd med løpet? Fornøyd med trekning. Ja, men løpet, sprang du jevnt, eller? Ja, jevnt. Ja. Litt bedre enn jeg trodde, så det var bra. Ja. Så fornøyd. Så du, dere takler den lange pausen, er greit? Jeg prøver å holde seg litt i gang. Det var bedre enn jeg trodde, faktisk. Jeg tror ikke det ble så stivt. Så jeg tror snitt er jo betydelig under to timer. Ja. Jeg trodde ikke det skulle bli det. Et totalt jo, nei. Rett under to timer på løpet. Ole Jakob, har du en kommentar etter løpet nå? Synes det har gått greit? Hva skal vi si? Jeg er fornøyd med, veldig fornøyd med egen innsats. Ja, ja. Det er da de pleier seg. Ja, men det er da. Du disponerte du løpet og holdt greit. Jeg var dårlig disponert, men... Ja, åpnet du for fort? Ja, men da gjorde alle, tror jeg. Og ble det jo litt... To, en man er ute med hel strek, og en som springer med to småstreker. Så. Men jeg tenker at jeg er ca. 30 år eldre enn de andre. Ja, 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 ja. Så sånn sett så er jeg glad for å få være med. Ja. Men jeg hadde jo rett. Jeg, du husker hva jeg sa når jeg møtte dere der på parkeringsplassen? Team potensielt strekk, sa jeg. Og det er det på grunn av at... Ja, det er litt lange pauser. Og disse ungdommene er så kjappe i kroppen. De er kjappe i kroppen når de trener intervall og... Ja. Ja, da, men jeg synes det... Ja, det var kjempegøy. Altså, alle her har gjort det kjempebra. Det er ikke noe tid. Børge, du har vært greit. Ja. Team Blå er fornøyd med innsatsen. Dere tok jo rødt her på slutten. Ja, jeg er fornøyd. Ja. Mykje takk å være Vebjørn. Ja, Vebjørn som overrasket. Vebjørn spjellene. Ja, Vebjørn som knakk spjellene, ja. Ja, men spjellene var fornøyd med løpet sitt, sier han. Ja, det var bra. Børge, du var fornøyd med løpet ditt? Ja, det var veldig varierende tid på rundene. Ja. Men det måtte nesten bli litt, det handler litt hvem du havner med. Ja. Så alt er så bra. Men ja, det var bra. Det var greit. Ja. Ja. Vi får med. Du er på fotball nå, Jonas. Spiller dere fotball? Fotball er veldig viktig, ikke for gule kort etter hva. Stemmer ikke da, Jonas? Det stemmer. Kun rød. Jonas har ikke fått aldri... Jeg tror ikke Jonas har fått kort. Men far din, han har fått noen kort. Tinn er far din. Han kalte han bare for kortet. Du, jeg skal være ærlig med deg. Jeg kommer med deg i mål, ja. Ja, bra. Jeg skal være ærlig med deg. Jeg tror Jonas har fått en del mer kort. Ikke en far, men. Du ser han har gul... Han har lagt deg i shorts av kortet. Ser du så? Nei, jeg får bare være med. Kvita laget fornøyd med innsatsen? Ja, ekstremt oppløftende dag. Ja, dere fikk jo en positiv, startet litt roligere. Positiv, eller splitt. Utvikling, splitt, ja. Eller sånn negativ splitt. Så ja, jeg tror det. Jeg er veldig fornøyd. Ja. Planen var å gå veldig forsiktig ut. Og det gikk raskere enn det ser for seg. Og så holdt den jevnt gjennom 10 runder. Ja. Da tror jeg hjelper hele gjengen. Ja. Så har du det mer uerfarne deg i sprengelse. Ja. Men denne kamos, Erik Skjøveland, er ikke på en smøt. Ja, hele da laget der... Hele da laget der... Gikk alt for fort ut. Ja. Men de sa liksom underveis at... det var bedre, for da var de midt tett med et litt sånn. Ja, men det er kjekt i tre første rundene, men så, det er jo vondt etter hvert. Ja, det er vondt, ja. For det ser ikke bra ut her. Nei. Nei, det er mye godt. Jeg har hatt mye hjemmearrangement og noe sånt, som har fått alt for godt. Så. Nei, vi er godt fornøyd. Ja. Hvem er det da? Hvordan er det? Dere var litt oppe i teten i starten, men dabba litt og mer av. Ja, da tror jeg det ble litt tungt. Ja. Vi gikk litt for hardt ut, sånn selv andre. Ja. Så det er noe, holdt ikke helt inn. Nei. Jeg tror vi skal være fornøyde. Dabba er så...
Väldigt käckt löp såg det ut, va? Ja. Så jag får på jorden, det bara för att vänta helt upp i det. Ja. Och så blev gult lag lite starkare. Jag tror det var starkare än med Trudde. Ja. Starkare med Trudde Körlund. Ja, faktiskt. Hur snabbt har du varit i backen? Väldigt bra i backen. Har varit något blod också? Nej. Var mycket blod? Nej, det bästa var lite rädda såg jag. Ja. Jag hållit lite. Ja. Ja, var det. Har du varit sån ensamt där borta eller hållat besök? Ja, jag hade han... Tjuvik. Tjuvik, Jens Rune var borta en tur. Ja, en liten tur. Kan jag direkt, kan jag röpa rundet på första runden? 3:25:47. Ja. Ja, men alla sprang fortare där. Ja, ja. Jag syns dock att ex-husarrangören må allerede nå säga att detta blir gentagelse. Ha? Så 3:40, 3:51, 3:59, 3:47, 3:48, 3:54, 3:52. Så, du har haft lite för negativ. Ja, det var ju bara den första bilden som var lite för stor. Ariel, jag tror att de flesta ville vara enig med sig om jag konkurrerar med att detta må gentagas nästa år. Är du inte enig? Jag ger mig ett par timmar att känna lite på det. Men sportslig succé var det. Ja, nej, hela arrangemanget, kämpesuccé. Ja, Gråd mig bara att köra på videon. Ja? Gråd mig bara att köra på videon. Nej då. Kan du säga att det är 80% chans här och nu? Nej, det är 50 akkurat nu. Ja, men det är bra. Det var totalt oaktuellt sist när jag hade snackat med. Ja, men ja, det fick du någon godbitar? Alkofall? Alkofall, nej, men jag har fått massa intervjuer.